så det behov for å ha et best mulig underlag for vurderingene. Og jeg ser at representant Marit Hasle fra Rødt har bedt om å få innsyn i kommunikasjon med kommuneadvokaten som sådan. Og så har jeg sett at det gis et svar fra byrådsavdelingen for byutvikling til fylkesmannen i forbindelse med klage fra Marit Hasle over avslag på dokumentinnsyn. Det brevet er datert 9.3. 2016. Og det heter i notatet til Samferdsels- og Miljøkomiteen følgende begrunnelse lagt til grunn for avslaget av innsyn av KOAs uttalelser. Og det står det at kommuneadvokatens vurderinger unntatt offentlighet med hjemmel i offentlighetsloven, paragraf 14 første ledd, subsidiært paragraf 15 første ledd og første og annet ledd. På generelt grunnlag, og det den setningen som jeg vil be byråden legge særlig merke til når jeg kommer ned nå, hvor det står at på generelt grunnlag i forståelse med kommuneadvokaten det ikke ønskelig å gi merinnsyn i kommuneadvokatens uttalelser jf. Offentlighetsloven. Og så står det i vurderingen av meroffentlighet jf. Offentlighetsloven paragraf 11 følgende forhold lagt til grunn. Advokatråd bør på generelt grunnlag unntas offentlighet. Kommunen har på samme måte som andre i visse tilfeller behov for en fortrolig dialog med advokat. Og det jo skrevet nå, og for meg så det for så vidt viktig å få avklart byrådets holdning på dette spørsmålet. Jeg gjentar, advokatråd bør på generelt grunnlag unntas offentlighet. Og så slår jeg opp i plattform for byrådssamarbeid mellom Arbeiderpartiet, Miljøpartiet De Grønne og Sosialistisk Venstreparti i Oslo 2015-2019, hvor jeg viser til på side 12, så står det at kommuneadvokaten ikke lenger som hovedregel skal unnta saker fra offentligheten, men gjøre en konkret vurdering i hvert enkelt tilfelle. Og jeg må konstatere at jeg har respekt for at man sier at det skal skje i hvert enkelt tilfelle. Og det ikke så sikkert det så dumt det som står i byrådens brev, eller det skrevet i hennes avdeling. Men det som står der altså opptrekking av en policy. Advokatråd bør på generelt grunnlag unntas offentlighet, som så stikk i strid med byrådserklæringen, at kommuneadvokaten ikke lenger som hovedregel skal unnta saker fra offentligheten. Så for meg det basert på dette at man i denne konkrete saken begrunner at det da skal unntas på generelt grunnlag, at den gjentas nå på tross av det som står i byrådserklæringen om at man skal innta en stikk motsatt politikk, så det for meg behov for å få en avklaring knyttet til at man uttaler seg på generelt grunnlag som en policy. Jeg ber om å få byrådens bemerkninger og utredninger i forhold til det. Vær så god, Markusen. Komitéleder, jeg forstår spørsmålet, og primært så det for min del og avdelingens minst gjort en konkret vurdering i forhold til denne saken. Og så skjønner jeg eller forstår spørsmålet på den måten at det egentlig ønske om en mer avklaring på vegne av byrådet som sådan, gitt denne ene setningen som står i svaret fra meg. Jeg kan gjerne svare for vurderingsmøter i forbindelse med dette, men når det gjelder generelt grunnlag som egentlig det du ber om, så vil jeg mene at det det byrådsleder som nødt til å gi hvis det det konkrete du ønsker. Og det spørsmålet mener jeg kan stilles til byrådsleder. Men i denne saken så har vi vurdert at det her kan føre, altså hvis vi offentliggjør disse dokumentene,
så kan det svekke kommunens posisjon i denne konkrete saken, og at det også kan i en del sånne saker være mer generelt. Det også en vurdering i forhold til om deler av innholdet i disse uttalelsene skulle gjøres offentlig, men det ble vurdert som at det ikke var de mest relevante delene egentlig. Men så har jeg også forstått det slik, når det gjelder konkret det som kom Marit Halse fra Rødts ønske om innsyn i kommuneadvokatens uttalelser, og da har jeg fått forklart at det har komiteen muligheten til å gi de bystyrepartiene som ikke sitter i denne komiteen, men det i så komiteens avgjørelse, og ikke byrådets. Stensrup, oppfølging. Jeg oppfatter at basert på ditt svar, så vil jeg be om at det følges opp fra byrådets side, og får en avklaring i forhold til det som står i byrådserklæringen, i forhold til det som står i dette brevet. Og det fordi at jeg synes at posisjonen og de som nå sitter der, må avklare hva de egentlig mener skal være utgangspunktet. Det det ene. Så til det konkrete. Jeg vil nok mene det at det utgangspunktet at man sier generelt unntas, vil jo selvfølgelig være styrende for hva man da mener konkret, vil jeg nok mene. Og det som jo da jeg stusser litt på da, for argumentasjonen, jeg har ikke sett dokumentene, kommuneadvokatens dokumenter, og jeg kan jo love deg at jeg kommer til å være varsom med i den type spørsmål å gå inn og ønske å se det, hvis jeg ikke kan dele det med offentligheten sånn sett. For det du sa, bystyrerepresentanten kan se det, men altså da ikke Oslos innbyggere. Og jeg skal være veldig varsom, bortsett fra når man i konkret konfliktsituasjon. Jeg oppfatter at dette man her snakker om, det å få en riktig rettslig vurdering av den posisjonen kommunen har. Og det bør man etter min mening ikke være redd for å vise offentligheten hva man mener en riktig rettslig posisjon som grunnlag. For så sier man noe som rart her. Det står nemlig offentliggjøring av rådet kan gi et misvisende bilde av saken som sådan. Det samme kan skje om det dukker opp nye fakta i saken etter at rådet gitt. Det som står der kunne du jo anvendt på alt som gjøres av intern saksbehandling fra andre i kommunen. For det forutsetter jo en pinlig nøyaktighet. Og jeg vil jo tro at det en du skal kunne forvente nøyaktighet fra, så det kommuneadvokaten, så skal jeg bruke det faktum som grunnlag for å gjøre rettslige vurderinger. Så jeg kan vanskelig se at den særlig god, den begrunnelsen, at man redd for at man bruker feil faktum i kommuneadvokatens utredning, og derfor holder tilbake. Det etter min mening en lite holdbar begrunnelse. Markus, men først, hvis det du antydet et spørsmål der, eller bare en avklaring, jeg tror det veldig fordel om spørsmål går skriftlig, slik at byrådet vet tydelig hva det spørres om, at ikke det blir misforståelser gjennom en sånn muntlig overlegging her i komiteen, så jeg vil anbefale å stille spørsmål skriftlig. Markus? Komitéleder, det var egentlig akkurat det jeg også hadde tenkt til å si. At jeg forstår representantens ønske om en avklaring her, men at det vil gjerne tilbake til skriftlig, og det veldig faktisk også spørsmålet kan stilles da skriftlig, slik at de svarer på presist på det som blir spurt om. Det skal du få, men du svarte da, det skal du slippe å svare på mer nå da, siden du sier at det kanskje noe byrådslederen bør svare på. Men det jeg synes du bør svare på, eller da leder, det jeg synes byråden bør svare på, jo å kommentere den begrunnelsen som gitt her. Og jeg siterer: I uttalelsene gis det råd vurderinger som innhentet til bruk for etatens og byrådsavdelingens interne saksformedelse. De rettslige vurderingene så sammenvevede med faktaopplysningene, generelle vurderingene, at det adgang til å unnta dokumenter i sin helhet, selv om en uttalelse fremstår som en mer generell gjennomgang av et rettslig spørsmål, eller det gitt råd som virksomheten i en konkret sak ikke vurderer det som problematisk at gjøres kjent. Og ved en slik begrunnelse så har jeg faktisk vanskeligheter for å forstå
hvorfor det unntatt i dette konkrete tilfellet. Fordi det vil jo også i alle andre sammenheng være sammenvevde forhold med faktum. I så fall bør jo da kommuneadvokaten gjøre en bedre faktum-kvalitetsvurdering før man slipper det fra seg. Kommenterleder, noen av disse spørsmålene, nå jeg byråd, ikke jurist, så noen av disse spørsmålene såpass spesifikke at jeg gjerne hadde skriftlig å svare på det, og så vil jeg gjerne også spørre om kommuneadvokaten, som også med her i dag, kan gi en liten juridisk vurdering i forhold til akkurat denne vurderingen. Det kommuneadvokat Trine Rivert skal være her. Hun har allerede reist seg litt opp, så det fint om du kan gjøre det. Finne sted av mikrofon, jeg vet ikke om det på plassen der nå. Må frem til en mikrofon, jeg vet ikke hvor. Ja, altså det blir jo litt sånn generelt, for jeg har heller ikke oversikt over alle de uttalelsene, og hva som står konkret i alle de uttalelsene som jeg oppfatter at det gjelder. Men det jo det som vel kjernen i det som svaret fra byråden til redelsen til fylkeskommunen, vel at det her en blanding, sammenveving mellom vurderinger og rettslige redegjørelser som gjør at det henger så tett sammen, det så sammenvevd, at det umulig å skille ut. For det som du har rett i, jo at rene rettslige redegjørelser, altså ren justredegjørelse, sånn som man ikke kjenner blant annet om eiendomssaken, det mener man jo ikke at det unntatt hvor man redegjør helt generelt hvordan man oppfatter en lovbestemmelse eller en rettskilde. Men når det i et dokument står i sammenheng, sammenvevd, innbygd med vurderinger og faktum, så de rettslige vurderingene og faktaopplysningene så sammenvevd at det ikke mulig å gi innsyn i enkeltstående setninger eller deler av dokumentet. Jeg skjønner ikke svaret. Fordi rett og slett så det altså slik at det står at offentliggjøring av rådet kan gi et misvisende bilde av saken som sånn. Og da snakker vi om å få hele dokumentet tilgjengelig, både den rettslige vurderingen og faktumredegjørelsen. Og da oppfatter jeg ikke at jeg skjønner at du sier det så sammensveivet at du har mulighet til å utta dokumentet fra innsyn. Men den konkrete vurderingen går jo på at offentliggjøring av rådet kan gi et misvisende bilde av saken som sådan. Og da blir jo jeg litt nysgjerrig på hva det som her ligger, som gjør at hvis man fikk se det rådet, så kunne det gi et misvisende bilde av saken som sånn. Så gjennom min spørsmålsstilling nå, så ligger det at jeg aksepterer sånn som det nå, som jeg tatt etterretning. Men jeg stiller jo spørsmålet, for jeg håper jo da at man for fremtiden da sørger for å organisere dette på en slik måte at det vil være mulig å gi innsyn i sånne typer saker, hvor det rett og slett grunnlag, dette går for Oslos befolkning, ta stilling til et salg, og dette skal gjøres eller ikke, og på en måte. Dette jo ikke noe råd i forhold til rettskonflikt. Dette spørsmålet vi gjør det ordentlig og riktig, slik at man kan ta et standpunkt. Og vi sitter her nå altså uten å ha innsyn i dette. Jeg har ikke innsyn i dette. Jeg ønsker ikke å måtte gå bak ryggen på Oslos befolkning for å ha innsyn, og sitte på ting som jeg ikke kan dele med Oslos befolkning. Så jeg en oppfordring, siden kommuneadvokaten her, til å jobbe med systematikken og kvaliteten i det som leveres, og at kvaliteten så god at man ikke i ettertid må si at offentliggjøring av det rådet som da faktisk avgitt, kan gi et misvisende bilde av saken som sådan. Det en sterk setning av karakteristikk av det dokumentet som faktisk foreligger hos byråden fra kommuneadvokaten. Den praksis som lagt ut til her, jo den som har vært praktisert i bystyret her lenge før vår bestemmelse, hvor jeg ble valgt inn i forhold til hvordan man sikrer folkerett og til innsyn i den type saker, og da det valgfritt fra komiteens medlemmer å benytte seg av det eller ikke, og du selv som har valgt samme som jo ikke gå inn i det. Da har vi en mulighet til å gjøre det hvis vi hadde villet det. Og jeg oppfordrer da til at
vi prøver å, i det samfunnet som blir mer og mer åpent og gjennomsiktig, at byrådet også legger til en ting historien, og at man legger til rette for det for fremtiden. Og det håper jeg vi kan ha en felles interesse av, og jeg synes at dette er et eksempel på en sak som det går an å vise at det går an for bedre seg. Og byrådet er sikkert glad for at alle punkter i byrådserklæringen blir fulgt opp like ivrig fra Stensrup og alle partiers side. Petter Myhre, vær så god. Ja, men komitéleder var bare for å opplyse om, når det gjelder merknadene, at Fremskrittspartiet slutter seg til merknadene på side 2, linje 17-21, og på side 3, linje 17-31. Ja, du sa 17 til 21. Og på side 3... Det er 17 til 21. Ja. Så til og med 20 da, ikke 21, eller er det det? 17, 18, 19, 20, hvor er punktum? Ja, det står ett ord på linje 21. Ja, der da. Ja, og så linje 17-31 på... Ja, de to avsnittene på side 3. Pluss F. Øystein? Ja, jeg har også et spørsmål til lederne i saken. Det er den avtalen som er signert hos den neste dagsavisen mellom Vega Scene og Urbanium. Jeg lurer på om byrådet har hatt tid anledning til å se på avtalen, vurdere den, og ut fra det si noe om fremdriftsplan for prosjektet, for utbygging, for realisering av Megascene. Komitéleder, det har jeg foreløpig dessverre ikke fått tid til å sette meg inn i, og har for så vidt også bystyrets behandling av dette før jeg aktivt jobber mer med denne saken. Jeg synes det er veldig interessant, og for byrådet så er det viktig å få til en rask fremdrift for å få realisert det sammen, så det er noe vi kommer til å følge opp umiddelbart etter bystyret har avgitt sitt vedtak i denne saken. Og et til vedrørende søknaden om driftstilskudd som også er sendt inn for, de har fått driftstilskudd for 2015 og 16 Megascene, og de har søkt om en sum for vel 2017. Har byrådet gjort seg noen mening om hvilket nivå, eller hva man kan forvente og håpe på for at det bygget som da kan driftes, og være det kulturbygget vi alle håper at det da skal drifte? Jeg tror det er kulturbyråden som har... Ja, det er akkurat det jeg skulle si, at det er noe som ligger under byråden for idrett, kultur og frivillighet. Byrådet som sådan har ikke gjort seg opp en mening om dette. Kulturbyråden har vel gjort noe seg positivt på det, men byrådet som sådan har foreløpig ikke diskutert saken. Ok, da har ikke jeg notert på noen andre. Siden vi har tidligere her, så er vi oppmerksom på at Arthur vet ordet. Ja, det er behandling om etter. Ja, det har jeg tenkt å komme bak til. Siden vi har tidligere her, så vil jeg bare gjøre litt oppmerksom på hvordan vi behandler det. Altså, dere er sikkert, det tidligere, det er sikkert feil, men det har i hvert fall vært mulig å gjøre seg kjent med selve saken og byrådets forslag. Det foreligger ikke noen andre forslag her i dag enn det som er byrådets innstilling. I bystyret har det sånn at vi har merknader til saker, og her foreligger det ganske omfattende merknader, hvor det går litt sånn springende mange partier som er med på det, men jeg representerer Arbeiderpartiet, og vi har en fellesmerknad i all hovedsak med SV, MDG og Venstre så å si på alle punkter, hvis ikke Tore skal si noe annet etterpå. Som gir sin tilslutning til byrådets sak, og hovedpunktene i det er knyttet til at man får gjennomført reguleringen, man får en nødvendig opprustning av kvartalet, og det sikrer at vi får realisert et kulturbygg på Vega Scene. Det var i og for seg en kort versjon av det som ligger i de merknadene, slik at dere også kan være kjent med det. Da var det Tore.
Dette en sånn klassisk retning egentlig. På side 2, linje 23-28, så må det strykes mener på bakgrunn av dette og disse medlemmer. Vi jo ikke med i merknadene det henvises til. Teksten står jo like blått uten. Jeg skal gjenta. Vi skal stryke på linje 23, mener at på bakgrunn av dette, så blir forventet slående, og så stryker videre disse medlemmer. Ja. Er det da andre som ber om ordet? Pål Tygesen? Ja, jeg vil gjerne stemme på den saken, hvis det tid for det nå. Det fordi at utfallet av denne saken her et annet utfall enn det som Miljøpartiet De Grønne sitt primærstandpunkt. Den viktigste årsaken til det at prosessen allerede var ferdig i byrådsavdelingen på det tidspunktet når vi tiltrådte. Etter at vi tiltrådte, så har prosessen med salget tatt lengre tid enn det salgsprosesser ofte tar. Og grunnen til det fordi at vi har jobbet med saken og forsøkt å finne de beste løsningene innenfor de premissene som da var lagt. Resultatet det 30 nye millioner til oppussing av Kulturhuset Hausmania, høyere miljøstandard, tilrettelegging for kollektiv boform i Hausmanns gate 40 og en løsning for Vega scene på Sirkustomta. Så selv om vårt primærstandpunkt ikke var mulig i denne saken, så skal vi ta oss lov til å være glade for det vi har fått til i denne saken. Med Vega scene så reises det nå et teaterbygg i Oslo for første gang siden Hulda Garborg åpnet Det Norske Teatret for over 100 år siden. Og løsningen som har kommet, disse løsningene har kommet på plass fordi Miljøpartiet De Grønne har vært opptatt av at vi skal snu hver stein 2 ganger. Og vi har fått det til på tross av selv om saken da ble nødt til å ta lengre tid enn vanlig. Vårt arbeid med saken, det startet da vi tiltrådte i byråd. Og siden det så har også årsmøtet i Oslo MDG vedtatt en resolusjon om hvordan partiet vårt skal forholde seg til saken. Den angir hvilke løsninger vi skal jobbe for på hvert stadium i behandlingen. Dette har blitt fulgt opp fra byråden sin side og fra bystyregruppen sin side. Og så har vi også gitt en litt nærmere redegjørelse som tilgjengelig på Oslo MDG sine nettsider, og da i våre merknader i saken som ble referert til. Takk. Takk skal du ha. Øystein, vil du si noe? Ja, det siste innlegget fikk meg til å da lyst til å stille et spørsmål til at jeg med etterpå et innlegg for noen merknader vi går inn i. Men det et spørsmål til byråden det riktig som representanten Tygesen her sier at det innenfor de rammene man jobber etter juridisk og økonomisk at det var umulig å realisere det som Miljøpartiet og eventuelt også byrådets primærstandpunkt for den saken fra? Markusen? Byrådets vurdering av dette var partiets vurdering av dette var at man hadde 2 muligheter. Man kunne ikke endre på den prosessen som hadde allerede foregått, og den innstillingen som lå i det salgsprosessen. Så valget sto mellom å innstille på det salget som var den prosessen som var foretatt, eller å stoppe salget helt og bli sittende med eiendommene. Så vurderingen var at vi med det vedlikeholdsetterslepet som blant annet på disse eiendommene, i tillegg til de punktene som ligger i reguleringsplanen, ville være vanskelig for kommunen økonomisk å alene klare å løfte dette kvartalet til å bli i tråd med den byøkologiske reguleringen til byøkologisk kulturkvartal. Så det var den vurderingen som byrådet gjorde i denne saken. Øystein? Ja, det var bare ordet umulig av bakgrunnen. Da skjønte jeg at ordet umulig var nok litt det var et veivalg og et alternativ også. Hva gjelder merknader så slutter da
Høyre seg til de samme merknadene som F gikk inn i, som gjør da at det blir komitémerknader. Jepp, bra. Hadde du noe mer, Stensrup? Jeg skjønner jo De Grønnes behov for en bortforklaring. Men jeg skjønner ikke Kan du presisere hva du mener med at du ikke skjønner realiteten? Jeg skjønner ikke at de ikke kunne handlet annerledes. Det var poenget mitt. Men jeg skjønner behov for en bortforklaring. Tygesen og sånn, Toril. Det med å handle annerledes, det kan være en henvisning til det jussen man kan gjøre, men også en henvisning til de politiske realitetene, hva man ser at det er mulig å oppnå for å oppnå i arbeidet med å realisere reguleringsplanen. Og da må man sette seg ned og gjøre en vurdering av hva skjer hvis vi gjør det ene valget, og hva skjer hvis vi gjør det andre valget. Og så har jeg pekt på noen ting som vi har oppnådd, som gjør at jeg da mener at vi kan si oss fornøyd med en løsning som ikke er det primære standpunktet, men som likevel er bedre enn ingenting. Det er faktisk sånn det er å drive med politikk når du sitter på 8,1% på Oslo. Ok, Toril. Jeg ble bitte litt i tvil nå, fordi hvis Høyre skulle være med på det samme som F, så noterte jeg at F var med på linje 17 til 21. 31 på linje 17. På side 2. Ja, og der viser man jo til byrådserklæringen til Arbeiderpartiet, SV og MDG. Var det ikke det du endret? Nei, det var på Nei, neste det var side. ikke det jeg endret. Jeg endret i linjen under. Fordi Venstre er ikke med på den 17 til 20. Greit, jeg skjønte at jeg var enig med å endre det. Men da ikke på 17 til 20, men for øvrig. Men F slutter opp om byrådserklæringen. Det gleder oss. Vær så god, Petter. Ja, det vises til byrådserklæringen, og den finnes jo. Det er jo greit nok. Vi kan godt være med på det. Men det som jeg synes nå begynner å bli litt uklart, når jeg hører representanten Tygesen og byråd Markussen, det er at for de grønnes del, og jeg vet ikke om det kanskje også gjelder for SV og Arbeiderpartiet, har funnet ut at enten så var det ikke mulig å gjennomføre det som de selv lovet i valgkampen i fjor sommer, eller så valgte de bevisst å bryte sine egne løfter, selv om de ville ha fått flertall for sitt primære standpunkt, som Tygesen omtaler det som. Det er altså to mulige forhistorier her, enten at det ikke var mulig, eller at man valgte eksplisitt å gå fra sine egne løfter. Er det flere som går ordet? Det er det ikke. Da går vi til å behandle saken. Da er det gjelder for merknadene, og det er